ekstra enige redning, og er jo flere i halen på 200 meter, og for den saks skyld på 60 meter. Da løper også Marsen Fio Lansen en fin 200 meter her. Kom igjen, mål! Kom igjen, mål! Kom igjen, mål! Der Astrid og Lina som kommer først til veksling. Tilling er på A-plass, i den redningen ble overlatt pinn til Jenny Valbrotten, og så er det Kjalmus Stig Haugius på denne etappen. Antageligvis den som har beste matchen på 200 meter i hvert fall. Det blir ganske jevnt her, for her løper Silje Aukrust sterkt her oppe i ryggen. Kom igjen, Silje! Kom igjen, Silje! Ja! Kom igjen, Silje! For Vidar er det bare Storanker av gårde. Det er emosjonen, det er Sofie Olsholt. Emosjonen løper sent for Kjallberg, og er oppe i ryggen på hva som er til. Kom igjen, Hjelma! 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 Nico får jobb, ass. Det er Sandnes tenkt han har. Problem med disse. Så er det Trondheim. Og Oreo. Kom igjen, Nico! Sandnes ikke her. Lidlberg skal løpe siste etappe. Kom igjen! Dagen stander i Tetan. Og på Gauker Høie. Heimer seg på den svære lille. Kommer Lidlberg. Det er ikke så lett å komme rett over. Sandnes kommer strålet av Milano. Det er ikke langt bak. Det er forutsett en gang i Sigurd.